Elsker du å coache? Du bare elsker å coache. Men så har du ikke nok klienter, du har ikke nok folk å coache. Og så har du prøvd litt, kanskje. Kanskje har du lest en blogg, kanskje har du hørt en lærer, kanskje er det et eller annet du har testa. Så funka det ikke, og så begynte du å miste trua på deg sjøl. Vet du hva? Det at du elsker å coache, det er selveste nøkkelen til å få klienter. Høres ikke det bra ut? Jeg heter Peter Skjønning, og jeg driver et kurs som heter Få klienter nå. Det skal du få prøvekjøre for å teste om det er rett for deg. Og er det det, så kan du bli med oss videre og betale for det. Smal pris. Og er du en av de helt fantastiske menneskene som jeg elsker å jobbe med, så har du kanskje lyst til å bli mastercoach, og da kommer vi til å jobbe tett sammen lenge. Men uansett, altså hvis du elsker å coache, og så har du ikke nok klienter, så er det sånn at det som vi coacher ofte syns er ekkelt, er å selge. Selger. Hva dukker opp i hodet ditt da? Kanskje er det en eller annen sånn flåsete bilselger eller noen som er steipe og prøver å prakke på deg ting du ikke trenger. Men det er jo ikke det en coach gjør. En coach, hva gjør en coach? Jo, en coach finner ut hva er det du står i, min venn. Altså, jeg har et bilde på det som er at folk sitter fast i et eller annet, og det er noe som holder dem fanga. Så hvis de prøver å finne ut hvor er du, menneske, i livet ditt, og hvor sitter du fast? Og hva er det du drømmer om i stedet? Og hva er gapet mellom de to tinga? Hvis du finner ut de her tre tinga, hvor er du, hvor vil du, hva holder deg igjen? Og hva er den underliggende mekanismen som holder deg igjen? Da har du alt du trenger. Trenge, trenge. Alt du trenger for å få coaching-klienter i kø. Hvis du bare bruker det riktig og metodisk. Og vet du hvordan du gjør det? Jo, du går fra null klienter til klienter i kø ved å nummer én fortelle en god historie som tiltrekker dem. Og de klientene ligger rett foran nesa di. Og så snakker du med dem fra hjertet. Og det handler om, er å virkelig være lyttende til stede. Og ikke selge. Du slipper å selge, min venn. Du kan bare coache på en veldig spesifikk måte med å finne ut hvor de er, finne ut hvor de vil, og finne ut hva det er som holder dem igjen. Og når du har øvd deg å finne sannhetsbomba, og det hjelper jeg deg å workshoppe opp sammen med deg, fordi det er ulikt for alle coacher, og det er ulikt for alle klienter. Og det skjer noe i energien mellom coach og klient som er det unike, som gjør at folk sier 'jeg vil jobbe med deg'. Ikke bare 'jeg vil', men 'jeg må jobbe med deg'. Jeg husker første gang jeg opplevde det sjøl. Fordi jeg må innrømme at det jeg lærte der, er mastercoachene. Mastercoachene våre er helt fenomenale på å gå dypt med mennesker. Så husker jeg spurte, var skikkelig nysgjerrig, så jeg har sånn ukentlig Zoom-møte med alle mastercoachene våre. Så spurte jeg, la meg høre, jeg er spent på hvor mange av de du snakker med, blir klient. Det var med deg, Hilde. Hilde satt der. Hilde, magisk vesen som har vært i en sånn åndelig sammenheng, men ikke nødvendigvis brukt hele seg selv i det. Og nå er hun fri. Hos oss så kan du være deg sjæl, uavhengig av åndelig praksis, av tradisjon, av religion, filosofi. Så lenge du er hjertesentrert og du ønsker det aller beste for andre, og du tar ansvar for deg sjøl og dine relasjoner, ansvar for din egen suksess, for det kan jeg aldri garantere. Men jeg kan støtte deg til å finne din vei. Hun sto støtt i seg selv og er en skikkelig mester. Og det gleder meg, etter å ha jobba med henne et år, så spør jeg har du lyst til å fortsette. Så sier hun ja, selvfølgelig. Og hun fortsetter. Og det skjer med mastercoachene våre fordi vi har et sånt sterkt fellesskap. Og det hun opplever da, er å kunne være seg sjøl i det fellesskapet. Så spør jeg henne, Hilde, hvor mange av de du snakker med, blir med? Alle, sier han da. La meg prøve en gang til. Av 10 mennesker som du har en prat med om coachinga di, hvor mange av dem er det som velger å si ja, jeg vil fortsette å coache med deg? Alle, 10 av de, sier hun med det mest uskyldige øynene. Wow. Bransjestandarden innenfor salg er 0,8. Altså 8% av de man snakker med, blir med. Hun er 100%. Og så sier han, vent litt, nei, vent da. Det var en jeg snakka med, og jeg trodde ikke jeg kunne hjelpe han, så jeg sa det at jeg tror ikke vi er en match. Så han ble ikke med, men han ga jo ikke noe tilbud. Og han var da egentlig ikke kvalifisert, for hun har ikke noe så sterk kvalifisering før samtaler. Hun bare prater med folk fra hjertet. Og det er det som er nøkkelen, å prate med folk fra hjertet. Jeg snakka med Kjersti. 8 av 10 sier ja. Kari
det är närmare 10 av 10 och inte bara är det närmare 10 av 10 men folk tar kontakt. Hun blir fullbokad stadigt och hela tiden. Hun har sagt till mig att vet du vad jag har lite paus snart för jag har så mycket folk som renner på. Hun trenger ikke selge. Hun är där och hun finner ut var är det du står fast? Var är det du vill? Vad är det egentligen som håller dig igen? Så har han uppriktig prat. Inspirerad av Kjersti, av Hilde, av Kari, av Hugo. Av alla dessa människor som gör en så massa forskjell. Så prövade jag, så jag på notaterna från mina samtal hur jag gör akkurat det samma. Och notaterna från när jag var munk i 5 år. Och så fann jag att det är en grej här som är fellesnämnaren. Och det är det jag kallar sannhetsbomba eller på engelsk truth bomb attraction. Wow. Så började jag bruka det. Och den första klienten jag satt med så spurte jag, ja, har du lust att jobba med mig då? Om jag har lust, inte bara lust, jag må. Och då har jag inte sålt. Jag har inte pushat. Och jag har inte trängt det. Jag var rätt så skeptisk på om jag skulle ha fler klienter. Och bara må. Och då sker det något djupt, något innerligt, för jag älskar coacha och så är coacha den andra till klarhet och för att klarhet så väljer de att fortsätta. Och vi hade en fantastisk coaching relation länge. Och det är det jag önskar för dig också, att du ska kunna bruka den sanna dig, den coachen du är till att kunna möta andra och lyfta dem. Så hvis du är klar för att ta ansvar för dig själv och vara 100% äkta autentisk, så har jag verktygen du trenger. Du kan alltså få kurser, få prövköra kurser, få klienter nå. Det är ett otroligt värdefullt kurs. När du bestämmer dig för att ja, det här vill jag, det här är riktigt för mig, det här är sant för mig, så kan du få betala en smal pris. Men det är ingen risiko. Visst finner du ut att nej, det här är inte för mig, så ska du slippa betala. Det håller att bara säga för att nej, vet du vad, det här var, tack för testen, det var inte för mig. Jag regner med att de som säger så känner ett ja, de säger ja. Akkurat på samma sätt som äppelbönder på Västlandet i Hardanger som kan sätta fram kurvor med äpplen, kasser med äpplen och säga här är postkassan lägger pengar i. Ta så många äpplen du trenger, betal för dem här. Blomsterhandlaren i Sandefjord som ställer ut blomster sina och ber folk vipsa för dem. Alltså det är tillit. Jag har något som är bra. Sjekk det ut, prøv det, ta det med deg hjem, og vips over pengene hvis du er fornøyd, hvis du vil beholde det. Kjempeenkelt. Og jeg vil at det skal være enkelt, fordi jeg trenger ikke selge. Jeg vil nå de her, du, som elsker å coache, så du kan gjøre en forskjell. Hvis det er deg, så gå over til peterskjønning.no. Ser du det her på en sosial mediekanal, så kan du også legge inn en kommentar, så kommer jeg tilbake til deg. Og så gleder jeg meg. Det som jeg kan gjøre en forskjell i livet ditt. Ok. Tusen hjertelig takk for at du er her, og for at jeg kan støtte deg. Hvis du elsker coach, så er det nøkkelen til å løfte andre. Uten å selge. Uten å jage folk. Være deg. Få klienter nå. Vi ses da. Takk.